Igår så var toppfarten han passerte her over 129 km i timen. Og den jo også beryktet, blant annet amerikanerne hadde fryktet den før den kom hit. Det som skal til for å holde en løype i bra shape, det er masse sklirer, masse folk som jobber hele tiden med skliing, mokke i sne. Du ser også malere som fargelegger, så de ser konturene i løypa når det er så dårlig lys som det er i dag. Vi har jo ca. 300 frivillige til sammen under junior-VM. Sikkerheten under sånne VM er kjempestor, særlig utført. Du ser jo, det er nett overalt. Det er doble nett, det er triple nett. Det er noe som heter skliduka som vi har, som heter A-nett, som står i de vanskeligste partiene å løpe. Ja, hvis du er på toppen av dette fjellet, så er det jo helt spektakulært. Da ser du jo rett ned i havet. Så det er jo det tilreisende løpere er her, som legger ut hele tiden på Snap, Instagram og Facebook. Det er jo den utsikten som er her, som ingen andre i hele verden har.